et middag før han går og slapper av. Spiller en viktig kamp i dag, og spenninga er stor. Spiller for å vinne, og på seieren han tror. Han løper ut på banen, han er en av 11 menn som kjemper for å vinne, og ta seier med seg hjem. Motstanden er hard, så flyt og fløy på sin teknikk. Og gang på gang går ballen inn i målet med et nikk. Jeg spiller for fløy. Vi spiller på Frøy, vi spiller på Frøy, og alle andre fotballlag vi slår. Publikum er trofaste, vi stiller alltid opp. Vi følger spent med kampen mens vi tar en kapp i kropp. Så det heier spenning, ja, den er ikke sann. Men alle sammen vet at Fløy skal vinne nok en gang. Vi spiller på Fløy, vi spiller på Fløy. For ingen fotballklubb er sånn som vår. Vi spiller på Fløy, vi spiller på Fløy. Og alle andre fotballer. Jeg trener Paul ei briefing, han synes feiten den var fin. Spillerne jogger lett, garderoben nok ei gang. Tørker sveiten vekk fra panna, mens de nynner på en sang. Vi spiller på Fløy, vi spiller på Fløy. For ingen fotballklubb er sånn som vår. Tilbake til de første barneår. En ivrig liten guttepjokk som står på trening går. Mø slid og mø mas, mest av alt så var det gøy. Nå er han en av guttene på A-laget til Fløy. Vi spiller på Fløy, vi spiller på Fløy. For ingen fotballklubb er sånn som vår. Vi spiller på Fløy, vi spiller på Fløy. For ingen fotballklubb er sånn som vår. Vi spiller på Fløy, vi spiller på Fløy. Og alle andre fotballlag vi slår. Thank you.
veslet båt jeg mot, ut på store vide fjord. Om det stormer eller om det stille er, jeg kan ikke ligge still. Garnet mitt jeg kaster vill, fange mange fisker til min herre kjær. Ut og fiske, ut og fiske for min mester. Ut og fiske i all slags vær. Jeg kan ikke ligge still. Garnet mitt jeg kaster vill, mange, mange fisker til min herre kjær. Visste båten ei så bra, fiskeren en dårlig kar. Mange men og mange heller gå i land. Men min mester ba meg gå, derfor vil jeg holde på. Til han selv med min ut og fiske, ut og fiske for min mester. Ut og fiske i all slags vær. Jeg kan ikke ligge still. Garnet mitt jeg kaster vill. Fange mange fisker til min herre kjær. Men min herre har den skitt, han har alltid hatt det slik, at han bruker det som smått og vinge er. Gi deg verden meg ditt blod, og blant sine store bok, det er heller ikke det jeg søker her. Ut og fiske, ut og fiske, jeg kaster vill. Mange, mange fisker til min herre kjær. Om en mange ting er smått,
tenker meg tilbake, treffer minnene som mant. Da jeg var en 14-15, var et år så evig langt. Det var den gang allting skjedde, og jeg tenker på den tid da gjengen var samlet på Gudveigs bageri. Vi var fire på ei cola, og vi gjorde ho ekstra drøy. Okkuperte flere borer og lagde møe støy. Det hendte ikke sjelden hvis vertinna ville ha fri. Vi ble jagd ut av døra på Gudveigs bageri. Ungdom var vi da som nå, men tida var ei anna tid. Kjørte du lovelig moped, skulka skolen nå du fri. Det var fest alene hjemme, eplesang og nøddetid. Utgangspunktet det var Gudveigs bageri. Det var i 1960-åra, der på Gudveigs bageri. Mye guder promenerte etter søndagsmiddagstid. Vi slo ball i Lindebøskauen,
tilbud mangler ikke min. Med lomma full av godter ifra Gudreks bageri. Bageriet er et minne på vår faste samlingsplass. I lokalet kan du finne nye fjes bak colaglass. Kanskje møet forandrer, men vi husker godt den tid da gjengen var samlet på Gudreks bageri. Ja, da gjengen var samlet på Gudreks bageri. Du er alt.
all these places I have seen what I shouldn't have seen, but now I'm longing for the answer. I'm searching
meg vente på deg. Og frimodighet, så jeg pleier ditt vennskap i bønnen og bytt, når din stemme visker en hemmelighet. Det umulige blir mulig, der Jesus får makt. Han blir herlig og gir oss ved sin kraft. Det vi som begrenser den himmelske makt, øs av den bekken som heter Guds kraft. Åndens frukt er kjærlighet. Lær meg stole på deg og din trofasthet i de fotspor som dypper av overflod står. Vil jeg vandre med deg som min bror. Det umulige blir mulig, der Jesus får makt. Han blir herlig og gir oss ved sin kraft. Det vi som begrenser den himmelske makt, øs av den bedre.
ønsker vi hjertelig velkommen til kvalifiseringskampen her på Flekkerøy idrettspark, hvor hjemmelaget Fløy idrettslag møter IK Start. Som de fleste nå skulle kjenne til, er Start på kvalifiseringsplass i Tippeligaen, og overraskelseslaget Fløy har erobret kvalifiseringsplassen i første divisjon. Hvem som får spille i Tippeligaen til neste år, blir altså avgjort i dag. Dersom Fløy vinner, rykker de opp, og dersom IK Start vinner, blir de værende i Tippeligaen. Da har dommer Oversen satt kampen i gang, hvor vi skal være med på 90 spennende minutter. På Flekkerøy har vi det gøy. I alle fall når vi ser på Fløy, la ballen suse inn i nettet, og hør at jubelen blir høy. Da det ett minutt igjen på min klokke, og stillingen fortsatt 0-0. Fløy presser hardt nå i håp om å få en avgjørelse i siste minutt. Ruden spiller videre til Myhre som skyter. Oi! Espen Johnsen i startmålet får akkurat en hånd på den ballen og får slått et corner på Fløy. Oi, oi, oi. Her var Fløy millimeter fra scoring. Corner fra høyre, og det Jørgen Kristiansen som tar denne på Fløy. Var det kun sekunder igjen av kampen? Der kommer corneren, og det Østensen. Straffe! Dommeren blåser for straffer til Fløy på overtid. Østensen ble dritt utover ende, og så vidt jeg kan se er det Helge Bjønsås som var den uheldige. Bjønsås feller Østensen på overtid, og det straffe til Fløy. Nå kan alt avgjøres. Hvilken dramatikk! Det keeper Kenneth Evensen som tar straffesparket på Fløy. Evensen løper over hele banen. Det Evensen mot Johnsen. Fløy mot Start, og Flekkerøy mot verden. Det nå det skjer! Ja! Fløy skårer på overtid, har du